lurt av ditt eget parti egentlig, du da? Nå var du veldig smart, Jan. Sant? Nå var du virkelig. Hadde du gått på denne skolen, hadde du sikkert fått seksen blank. Han feig. Han feig. Ikke feig. Bare feig. Nei, jeg synes du feig. Men i halvete! Hvor feig jeg? Kan du komme deg på? Det var et slag. Helt rolig. Helt rolig. Du kaller meg for feig. Kan du deg helt rolig? Du kan komme ham ut.